Ja, i morgen. Skal du til Mosjøa, Ja. da? Ja. I så fall. Så skal jeg love deg det, at du skal få brennevin til meg. Bare så vet jeg. Uansett hva, skal du få brennevin til meg. Så husk på det nå. Det er viktig. Det er vel det at du er ute på morgentiden, tenker jeg.